jeg ned da trappen gikk. 24 kyss jeg fikk, og jeg kunne fått fler, men da trappa ned. Fattigmann pistet på fattigmanns dør. Fattigmann trodde det regnte. Fattigmann blei så forferdelig redd. Han tog sine bukser og vrengte. Ridde ranket i møllerens hus. Der var ingen heime, Anna i lille kattepus. Sitter under bordet og napper ei mus. Kommer kni, kommer traus, skal vi snart få applaus. Au!